Velkommen. Vi skal løse en eksamensoppgave som ble gitt i 2011, og dette er en konstruksjonsoppgave. Som alle andre, eller nesten alle andre konstruksjonsoppgaver på eksamen på ungdomsskolen, så er denne todelt. Vi har en første del der vi skal konstruere en trekant, ABC, og vi har en del 2 der vi skal konstruere en firkant, i dette tilfellet trapese ABCD. Den første delen pleier å være litt greiere å få til enn den andre delen, som er på et ganske høyt nivå. Så hvis du får til alene den første delen, så er du godt i gang, og så får du prøve deg på disse vanskelige utfordringene, og så håper jeg at du lærer litt av denne videoen, sånn at du får til en del sånne lignende oppgaver selv etterpå. Vi skal selvfølgelig alltid lage hjelpefigur og skrive konstruksjonsforklaring. Vi starter med hjelpefiguren, og siden vi vet at AB er 8 cm, og vi har vinklene i endene av dette linjestykket, så starter vi med linjen AB. Vi har A her og B her. A skal være 60 grader. Da kan jeg enten huske sånn cirka hvordan en 60 grader ser ut. Hvis du vil, så kan du også bruke en gradskive når du lager hjelpefiguren, men den skal du kun bruke når du lager hjelpefiguren, og ikke i selve konstruksjonen. Sånn, da har jeg 60 grader her, og vi hadde 8,0 cm her. På hjelpefiguren så skriver vi på målene, men det gjør vi ikke på selve konstruksjonen. Så var det 30 grader det skulle være. Så. Da har vi ABC. Så står det videre i oppgaven at vinkel BAD er 90 grader. BAD betyr at den bokstaven som står i midten, som er A, det er toppunktet på den vinkelen. Og jeg vet jo at jeg skal ha et trapes ABCD. A, B, C, og så er D her et sted. Så jeg forstår at jeg trenger en 90 graders vinkel. Og foreløpig så er det bare hjelpefigur, så jeg trenger ikke være så nøye. Da vet jeg at denne vinkelen her er 90 grader. Det er vinkelen BAD. Hvor det er vet vi ikke helt ennå. Men det står at dette er et trapes, og i et trapes så er 2 sider parallelle. Og jeg kan ikke få BC her til å bli parallell med AD. Det går ikke. Men det går an å få CD til å bli parallell med AB. Og for at det skal være mulig, så må den linja her, CD, stå normalt, altså med 90 grader, på AD. Da er vi ferdige med hjelpefiguren vår. Vi kan nå starte med å konstruere. Og vi har en konstruksjonsforklaring her borte. Den må alltid være med. Jeg begynner med å trekke en linje AB. Linja trekker jeg først, og så skal jeg avsette et linjestykke på den linja. Jeg vet at A og B skal være på den linja, så jeg velger et sted der jeg kan ha A. Jeg pleier alltid å velge litt innpå linja, i tilfelle jeg skal konstruere noen 90 graders vinkler.
Og så skulle B være 8 centimeter fra A. Det blir her. Så kan jeg strengt tatt skrive på A, B, sånn at jeg holder styr på det. Det trenger du egentlig ikke å gjøre, men det velger du selv. Så kaller vi det å avsette. Vi avsetter punkt, og vi trekker linjer. Og siden et linjestykke består av punkt og linjer mellom de, så sier vi avsette et linjestykke. AB lik 8,0 cm. Det er det første jeg gjør. Deretter så skal vi ha en 60 graders vinkel i A. Da trenger vi passeren vår. En 60 graders vinkel lager vi ved å sette passerspissen i punktet der vi vil ha 60 grader. Så slår vi en bue som krysser linja. Og etterpå så flytter vi passerspissen til det punktet der buen krysser linja. Og så slår vi en bue over den første buen. Det er veldig viktig at du ikke endrer passeråpningen mens du gjør dette her. Nå kan vi trekke linjen AC. Det er foreløpig bare en linje. Fordi vi vet ikke hvor på denne linja C er. Det finner vi først ut når vi har konstruert vinkel B. For å konstruere vinkel B så gjør vi akkurat det samme. B skal være 30 grader. Jeg glemte å skrive det på hjelpefiguren min. 30 grader. Det må jeg alltid gjøre. 30 er halvparten av 60. Og dermed så vet jeg at jeg må først konstruere en 60 graders vinkel på samme måte som i sted. Og så skal jeg bruke 2 punkt på de 2 vinkelbeinene som går ut fra B nå i 60 grader. Jeg trenger egentlig ikke å trekke denne her, men jeg gjør det som dere skal se. Bare en hjelpelinje. Nå ser jeg at med den buen jeg lagde her, så har jeg dette punktet. Og jeg har dette punktet. Begge disse 2 punktene her, de er like langt fra B. Denne avstanden er like stor som den. Derfor kan jeg bruke de punktene til å halvere denne vinkelen som er 60 grader. Setter passeren pent i punktet, og så lager vi et kryss cirka der vi tror er halvveis midt mellom vinkelbeina. Der ble det. Passe på at den ikke endrer åpningen, for ellers kommer jeg krysse på feil sted. Nå kan jeg trekke linja BC. Og den kommer til å krysse linja AC i et punkt her, og da vet jeg at dette er C. Nå skal jeg ha en 90 graders vinkel i A, men først så vil jeg skrive hva jeg har gjort. Først så avsatte jeg AB, så konstruerte jeg en 60 graders vinkel i A. En vinkel på 60 grader, sier vi sånn, unnskyld, stor bokstav, det er viktig, i A, og 30 grader i B. Deretter så trakk jeg linjen AC og BC. Markerte C
i skjæringspunktet. Nå er jeg ferdig med den første delen av oppgaven, som sa konstruer trekanten ABC, der AB er lik 8 cm, vinkel A er 60 grader, og vinkel B er 30 grader. Nå skal jeg begynne på neste del. Trekant ABC er en del av trapeset ABCD, der vinkel BAD er lik 90 grader. Konstruer trapeset. Vi starter med vinkel BAD 90 grader. Det betyr at jeg trenger en normal her i A. Da må jeg lage en bue. Det viktigste er at jeg får laget et punkt her og et punkt her. Så må jeg flytte passerspissen, og så må jeg utvide litt, sånn at jeg ikke bare tegner to buer gjennom A. Sånn. Nå må jeg passe på at den krysser over A her. Og så fra andre siden. Sånn. Nå kan jeg trekke normalen til AB i punktet A. Det er altså den normalen som med AB danner en 90 graders vinkel til AB. Så er det store spørsmålet. Hvor på denne linja er det? Jeg trenger altså en linje som er parallell med denne her, som går her. Jeg har ikke noe punkt på denne linja som jeg kan bruke. Jeg må derfor bruke noe som heter å nedfelle en normal fra et punkt til en linje. Dere har kanskje, mens dere har øvd dere, gjort noe sånt, at dere har hatt et punkt over en linje, og så har dere blitt bedt om å lage en normal fra det punktet. Da satte dere passerspissen i punktet, og så laget dere en bue her nede. Og så brukte dere de punktene dere fikk på linja til å lage et kryss på andre siden av linja. Og når dere hadde gjort det, så trakk dere en linje mellom det punktet dere startet i, og det punktet dere lagde ved hjelp av passeren. Så, da fikk dere en normal til linja som går gjennom P. Nå skal vi gjøre noe lignende. Det er kanskje litt vanskelig å se, men hvis jeg tar og snur nå, så ser dere at punktet C er et punkt som ligger over en linje. Ser dere det? C ligger over en linje. Og jeg kan godt snu på arket mitt hvis jeg vil, når jeg skal gjøre ting, hvis det blir lettere. Jeg trenger altså en normal fra punkt C til AD, for da finner jeg ut akkurat hvor punktet D skal være. Da gjør jeg sånn som jeg gjorde i stad. Lager en bue her. Plasserer passerspissen i de to punktene jeg får på linja. Og lager et kryss på andre siden av linja. Sånn. Og nå kan jeg trekke normalen fra C til linja her AD. Jeg trenger ikke trekke den helt ned, hvis jeg ikke vil. Nå har jeg et trapes som heter ABCD. Jeg er ferdig med oppgaven, bortsett fra en ting. Hva har jeg glemt? Kanskje du vet det? Resten av forklaringen. Da fortsetter vi. Etter vi markerte C i stad, så konstruerte vi vinkel BAD
D, som skulle være 90 grader. Og så nedfelter vi normal fra C til linja AD, markerte D. Tusen takk for meg. Jeg håper det var klart og tydelig.